Så vi hadde et lite program som vi kalte for Hello 2 her. Eller Hallo 2 her. Og vi laget nyttet. Selv at det dukket opp sånne faner. Og det kan vi kalle for Turtle. Test. Så hvis du skal bruke Turtle her i Sublime Text eller Idle, så må Turtle være installert og registrert i Windows. Turtle er en modul, det vil si et tilleggsprogram som Python kan kjøre for å kjøre Turtle-kode. Så for å sjekke om det er installert, så kan du skrive from Turtle import stjern. Og så skriver vi Donald er lik Turtle. Jeg tror det var stor. Sånn. Og så forward 100. Og så kan vi lagre det. Og så sjekke om det går an å kjøre det. Jeg kjørte, men du klarer ikke å se det. Fordi den åpner programmet veldig fort, og så lukker den vinduet. Så det du må gjøre for at den ikke skal gjøre det, det er at du må skrive exit on click. Sånn. Så hvis du lager det å kjøre, så ser du at turtle-vinduet kommer opp her. Og hvis det ikke fungerer for deg, så må du registrere turtle-modulen i Windows. Men jeg går ut fra at det virker. Men hvis det ikke virker, så håper jeg skrik ut. Da kan jeg lage en video om hvordan du kan få fatt i Turtle-modulen til, sånn at du kan bruke den inn i Windows. Ok.